Surmuler du på grunn av det med Rolf? Nei. Jeg synes bare det kjipt at han ikke kan få perm bare for at du går rundt og engstelig. Han kan vel bo på et eller annet hotell eller pensjonat? Og den intensjonsavtalen de har med Svolverft gjelder bare for et år. Ja. Så den kan vi fritt trekke oss fra. Ja, da kan vi heller bruke ressursen på arbeid med OL. Stian driver et nettsted, nemlig, som heter fantastisk.no. Så kan du legge ut bilder av deg selv. Skal du legge ut disse bildene her på nettet? Mm. Ja, hvorfor det? Ja, altså speed dating. Altså, da møter du en hel haug med kvinnfolk en kveld, ikke sant? Og så har du 3 minutter på å imponere hver en av dem. Tre? Hvordan kvinnfolk tror du det er? Ja, det er ikke noe søppel, altså. Du synes kanskje det er litt rart at jeg sitter og leser om fosterutvikling? Ja, faktisk. Jeg skal bli far, skjønner du. Hva? Juni er gravid. Hva? Du kan ikke beholde det barnet. Hør på meg da. Hvis det noen som helst risiko for Juni dette her. Vær så snill, Kristian. Du må tenke gjennom dette her. Vet du hva? Dette her forstår du ingenting av. Du må jo være i tvil, du også. Nei. Hva hvis Juni dør da? Juni dør ikke. Legene har sagt at det er... Legene ville aldri... Jeg ville aldri gjort dette her. Hvis legene ikke anbefalte det. Aldri. Hva ville Juni gjort da? Ja, det er jo kanskje litt vanskelig å spørre henne akkurat nå, eller hva? Det er utrolig enkelt å komme med gode råd når man slipper å ta noe avgjørelse selv. Det er utrolig enkelt. Skandalen rundt selskapet Akredit vokser i omfang. Hvor var du i går? Jeg var på kino med Benedikte. Hør noe jeg må snakke med deg om. Ok? Det du fortalte meg om at pappa liksom skulle være så positiv til at Rolf skulle bo her. Det er bare tull. Hæ? Pappa hadde ingen problemer med å skjønne at jeg var skeptisk til å ha han her. Nei, det eneste pappa sa var at Rolf kunne få bodd hos han hvis han hadde hatt plass. Ja, men det er jo noe helt annet. Du lot meg tro at pappa var enig med deg. Det holder jo bare ikke. Det har jeg misforstått, da. Ja, jeg fortalte deg jo bare hva pappa hadde sagt. Ja, du kan snakke med henne igjen, hvis du vil. Kommer hit om en halvtime. Kommer pappa hit? Ja. Jeg skal følge meg på sykehuset. Greit, da skal jeg fortelle Rolf at han ikke kan bo her, bare fordi at jeg har sånne dyste foreldre. Hvor mange bilder er det du har lagt ut av deg selv på nettet, egentlig? Som til sammen, tror du? Ja. Det begynner å bli 100, tenker jeg. Det er en stor etterspørsel, da. Jeg skjønner ikke at du tør, jeg. Hvorfor ikke? Altså, tenk hvor mange det er som ser deg. Du er nesten naken. Ja, det er liksom det som er meningen, skjønner du. Altså, du er jo gæren. Tenk på alle som ser deg, da. Hæ? Jeg synes bare det er kult, ja. Hva er det verste som kan skje? Jeg vet ikke. At en eller annen idiot kommer bort på gata og bare... Haha, jeg har sett deg naken. Ja, akkurat! Hva er det du hadde sagt, da? Hildegris, hadde jeg sagt, da. Dette er jo bare så heftige saker. Altså, er alle like gale som deg, eller? Det varierer. Men kan ikke du bare gå og se selv, da? Nei, vet du hva? Det kan jeg faktisk ikke, for jeg er nødt til å løpe, men vi snakkes. Ok. Ha det!
Jeg tror jeg skal gå tisse litt først. Hyggelig å hilse på mannen til Marianne nå. Ja. Mai har jo vært med noen ganger, så vi bestemte at jeg skulle bli med i dag. Det er jo det er viktig for oss pårørende å se hvordan alt foregår, sånn at vi bedre skjønner hva vi går igjennom. Hvor lenge har du vært gift? 22 år. Da er jeg klar. Flott. Det er hyggelig å hilse på mannen din. Nei, han er ikke mannen min. Vi er separert. Er du fortsatt like forvirret over Ellen og Vilde og... Du vet hva, jeg er ferdig med det greiene der. Så bra da. Ja, jeg har skjønt det nå. Jeg må begynne å satse på damer som er over 40, så... Vet du, kan jeg faktisk tenke meg at det er skikkelig draget på gamle damer. Ja, du! Astrid er jo single. Astrid er kul, hun. Astrid er ganske kresen. Ja, i motsetning til deg. Det er ingenting mellom meg og Rolf, har jeg sagt. Rolf, er ikke det han der... Jo, det er han morderen jo. Som skal ut på perm nå, og da tenkte Maja at han like gjerne kan bo hos de. Kudder du? Du overdriver så sinnssykt, altså. Han gjør jo ikke det. Men han må jo ha et sted å bo. Altså, hallo, skal han bo hos dere? Nei, han skal bo hos... Åh, hvorfor bryr det dere så himmer egentlig? Ja, greit. Ja, jeg må i hvert fall jobbe litt. Rolf? Hei. Du, jeg har veldig dårlige nyheter. Mamma er på cellegiftkur, vet du, så du kan ikke bo hos oss allikevel. Nei. Jo, det er klart du skal ha perma likevel. Nei, jeg får bare finne på noe annet, da. Det ordner seg. Dette går fint, og så kommer jeg og møter deg i morgen. Ok. Ha det. Dette er simpelthen for meget på en gang. Kan det ikke være gravid også? Jo. Dersom denne graviditeten setter Junis liv i fare, så er det ikke noe å tenke på. Nei, jeg vet det. Jeg har prøvd å fortelle ham det, men han er ikke interessert i å diskutere det engang. Ikke interessert i å diskutere? Nei, jeg tror han har et eller annet slags bilde av ham og Juni og dette barnet, og jeg nekter å gi slipp på det. Nekter å gi slipp på? Christian er Junis verge. Og jeg? Er Astrid Anker Hansen? Hei, unnskyld at jeg avbryter, men jeg... Har det skjedd noe? Juni er gravid. Gravid? Jentene på denne siden er du den jeg får mest lyst til å spise opp. Synes for eksempel at nakkepartiet ditt ser spesielt fristende ut. Kannibalisme er undervurdert kos meatmaster. Herregud. Det er ikke spise forløpig da, men hvis det skjer om igjen så må vi bare tilkalle en rørlegger. Svein, gamle pung. Du, nå vil jeg ha et alvorsord med deg. Kato, dette her hadde jeg ikke trodd om deg. Hva da? Hykler! Hva du snakker om? Ja, først så prater du moralpreiken til beste kompisen din. Og så sitter du og koser deg med dette her i smug. Disse bildene her? Ja, disse bildene her skulle vi holde oss langt unna. Så sitter du med øya i kryss, nå har du et forklaringsproblem. Hvis du bare kan klappe igjen i to sekunder, skal jeg fortelle deg at disse bildene her var oppe og dansa på skjermen før jeg kom inn her. Å, oh, jøss, var det med? Ja, tror du meg ikke? Jo. Nå skam å sitte og kikke på dette her. Dette er bare uskyldige små og store også. Det er vel det, da sier jeg helt ny.
Jeg tenker det er nok, jeg nå. Du, den sjappa til Svein. Nå har jeg gått gjennom hele regnskapet. Ja, men altså, jeg gikk gjennom det for noen dager siden. Ja, men Svein er på hugget, skjønner han vil utvide, så han ba meg om en vurdering. Aha. Og sannheten er utrolig nok at Svein gjør det bemerkelsesverdig bra om dagen. Spørsmålet er hva vi kan gjøre med det. Hvorfor får jeg en kjensle av at du redan har fundert litt på det? Svein kan fort dra en million overskudd på årsbasis. Og det er penger som vi også er interessert i, ikke sant? Og da gjør vi hva da? Først og fremst så må Svein ikke få vite at butikken hans går så det suser. Nei. Og at omsetningen på Cleo har økt på grunn av hans virksomhet. Det trenger han heller ikke få vite. Så omsetningen på Cleo har økt på grunn av hva da? Restaurantsjefen, kanskje? Kenneth, så klart. Det er Kenneth som har gjort en god jobb her, ikke Svein. Fattar. Bra. Hei. Oi. Du, har du hørt det? Hva da? Juni er gravid. Hva? Hun er gravid. Det har du funnet ut nå? Ja. Du kan ikke få noen barn i den tilstanden hun er i nå? Jo, det er risikofylt i forhold til Juni, men jo, det er mulig. Hele familien er for en abort, bortsett fra Christian. Ja, nei, abort høres jo fornuftig ut, ja. Tenk å havne i en sånn situasjon. Gammel svette blir så ny. Det var alt voldsomt. Skal du ut med dame, eller? Nei, dame. 10-12 stykker, tenker jeg. Det er den speed-datinga jeg snakket med deg om, vet du. Se her nå. Hotel Cæsar.no. Det er en ny side, da. Splitter ny. Klubb Cæsar? Ja, ja. Her kan folk gå inn og få tilbud og sånn, ikke sant? Og så har jeg lagt inn en sånn link, heter det, til det trykket hjem. Men vi skal inn her. Hånd i hanske. Mm. Her finner du drømmedamene, skjønner du. Eller drømmedama, kanskje. Har du trua på det der, da? Ja, ja. Du får 3 minutter med hver av dem. Ja, jeg har skjønt det. Ja, ja, se her nå. Ja. Hvis det viser seg at det ligger noe i lufta, ja, så kan du bare avtale time av dagen etter, ikke sant? Eller når du vil. Hvor lang tid får du da? Halvtime? Da får du så lang tid du vil, ikke sant? Det er 10 ganger større sjanser å få napp her. Har ni en viss interesse her, eller? Kato. Hiver du deg på? Nei, synes du ser Kato Halvorsen på speed dating? Ja. Glem det. Ja, kom da. Er det satere? Her står hun på rekke og rad. Deodoranten klør noe sinnssykt ut her. Jeg prøver jo bare å hjelpe deg da, vet du. Du lukter svettet nå. Slutt å klage så jævlig, altså. Prøv å finne frem skjermen. Hvis jeg greier å ta den frem på 2 minutter, så. Skjermen også. Ok, da er vi klare. Damene blir sittende mens herrene rullerer. Kan vi ikke bare droppe den her og praten, altså? På en 5-retter, så rekker vi noen konjak og kaffe etterpå. Jeg gjør så en Monte Cristo etterpå, da, eller? Herlig, altså. Det vi har akkurat samme humor, vet du. Det er greit å vite det, da. Nå svinger det, hæ? Ja. Fine øyer, da. Ja. Det er ikke så mange av oss gutter som ser litt overleit ut, da. Det er mye rart. Du var heldig, du, da. Du traff meg. Kine, var det dere vet? Ja, det er første gang jeg også gjør dette her. Men det sier de vel alle sammen. Ja, kanskje det. Ja, for det er første gangen for deg også, sa du? Ja, det er det. Hvis du kan bare begynne med 3. etasje, og så kommer det masse engelskmenn i morgen, så du må huske teposer og vannkokerne. Ja, begynner ikke der nå. Du, jeg står på de bildene. Åja, hva synes du? Jo, jeg er Monica og digger rumpa deg. Monica? Altså, jeg leste noen av kommentarene, og Monica virker jo kjempeforelsket. Men noen andre virker litt mer sånn spesielle. Ja, hvordan da?
Nei, jeg bare ser for meatmaster, så jeg bare... Kødder du meatmaster, liksom? Ja, men likte du de, ja? Ja, de var kjempefine. Det var bare noe som... Noe som... Nei, altså, det er noe når du ligger på siden med bena i kors. Nei, jeg vet ikke, det er... Nei, forklar. Det er vanskelig å forklare. Nei, kanskje du får vise meg, da? Vise? Slutt og til. Ja, kom igjen, da. Få se, hva er det jeg gjør for noe rart med beina mine? Har det vesle kameraet til noen som planer for kvelden, eller? Nei. Så fint, da. Ja, når det gjelder kvinner og menn og sånn, så er jeg litt gammeldags, jeg vet. Hvordan da? Vi er forskjellige utgangspunkter, ikke sant? Altså, kvinner er mer sånn fra Mars, da, og menn er mer sånn fra Venus, ikke sant? Du skjønner? Ja. Jeg tror faktisk det er omvendt. Ja, ja, bare tenk deg sånn, sånn tankeeksperiment, da. At liksom at du var på Mars, at du var der, liksom. Jeg? At jeg var på Mars? Altså, du er fra Venus. Men at du tenker at du var på Mars, ikke sant? Altså, hva gjør du da, liksom? Du bare plutselig var på Mars. Hva gjør du da? Nei, sannelig om jeg vet. Nei. Store spørsmålet, vet du, det er hvordan ser Venus ut fra Mars? Eller fra Jupiter, for den saks skyld? Jeg må bare beklage noe. Jeg henger ikke helt med noe, jeg, altså. Jo, altså... Ja, altså, uansett. Så jeg har kjøpt meg... Jeg tenkte å kjøpe... Vurdert å kjøpe hytte i Halden, jeg skjønner. 10 minutter fra svenske grensa, og... Ja, da kan du være med på Harry-tur, vet du. Litt nakenbading i Indrefjorden og greier, altså. Ja, altså, hvis jeg fikk valget mellom Halden og Mars, så kunne jeg nok vurdert Halden. Ok, da skifter vi til neste bord. Da har vi noe å bygge på, da. Hei. Hei. Plato. Rebecca. Så har jeg fått noen av de navnene på de konsulentene som var involvert i søknaden i Stockholm vår. Okay, fint. Bra. Skal vi si at det holder nå, eller? Ok. Astrid? Christian. Du, altså, jeg har ikke kommet hit for å klandre deg fordi at du tiet om Junis graviditet. Takk. Jeg vil bare vise deg noe. Kom hit. Se her. Så søt hun var. Å, jeg var så stolt over å være lillesøsteren hennes. Ingen vet vel bedre enn meg hvilken grenseløs kjærlighet som bor i Juni. Og at hun elsker deg, det er det jo ingen tvil om. Juni, hun har alltid vært forelsket i selve livet. Livsgleden henne er jo over hele hennes ansikt. Astrid. Jeg skjønner hvor du vil nå, men denne avgjørelsen her, sånn, den er jeg nødt til å ta. Kan du ikke komme og se på henne, da? Snakk med ham, du. Mm. Snakk med ham. Christian, farmor er veldig engstelig. Ja, risikerer livet hennes ut fra tanken om et kjærlighetsbarn. Det er jo rett og slett egoistisk. Nå holder det. Men du, i all verden, hvordan må... Hvis ikke du holder opp nå, så må jeg be deg om å gå herifra. Gå? Vær så snill. Jo, altså, det blir en del turer i skog og mark, da. Altså, har jeg en gammel trebåt liggende som jeg driver og pusser på. Har du båt? Ja. Så herlig. Ja. Liker du båt? Du er glad i sjøen, du også. Jeg har vært på sjøen hver eneste sommer siden jeg ble født, ja. Gir, da? Mm. Jo. Familien min er ute på Sørlandet, så... Jeg vet at sjølufta, det er noe helt spesielt. Mm. Mer enn helt sånn egen ro. Ikke sant? Ok, da er det slutt for i kveld, dere. Her skal dere få et skjema hver, som dere kan fylle ut hvis dere ønsker et videre bekjennskap. Så kan dere komme bort hit til meg, ok? Tida går fort i godt selskap, som man sier. Ja, nå hadde vi bare 3 minutter, altså. Førte som 3 sekunder, spør meg. Hyggelig. Ja. Dette
greie, vet du, Kato. Se her, da. Nå er vi i gang, vet du. Hva skjer nå? Ja, nå skjer det også. Nå skal vi greie på hvem vi skal date i morgen, da. Vet du, vi går inn på nettet, så får en sånn kode på hotelcesar.no, så ser vi hva som skjer i morgen. Ok. Hvor mange har du tenkt å krysse? Nei, jeg tenkte å krysse hele dette. Alle? Likte du alle? Ja, men det må date så mange som mulig, ikke sant? Nå er vi i gang her. Du, hva? En. En? På siste. Rebecca heter hun. Rebecca Relling. Fint, herlig. Det er veldig bra. Kjempefint. Kan du ikke prøve? Nei, det er bra. Bra. Fint. Så må du ikke ha lese den. Fint. Er det noe mer du har lyst til å gjøre, eller? Nei, jeg vet ikke. Noe mer? Kanskje, jeg vet ikke, kanskje sånn? Sånn? Ja, eller kanskje litt mer... Ja, sånn da. Ok, min tur. Ok. Er du klar? Ja. Oi. Du dempe musikken her! Du vekker farmor!